Det for det at dette her det som gjør at dere kan greie oppgaver, som gjør at dere får poeng på oppgaver, som kanskje dere tror i utgangspunktet virker helt håpløst. Det fordi at vi må ikke drukne i detaljer. Og som sagt, det her måten å tenke på, i hvert fall i sånne sammenhenger. Oppgaver spør etter den blå og sannsynligheten. Jeg skal bare oppsummere for eksempel nå, før vi går videre på komplementærsetninger. Oppgaven spør etter og sannsynligheten den blå, som at de tre kundekategoriene vi har, eller kundene våre, bruker både produkt A, B og C. Bruker alle tre. Så oppgaven spør etter en og sannsynlighet. Og det den blå. Så får vi oppgitt ganske mange ting, og så mange ting at vi kanskje lett mister oversikten. Men det vi blant annet får oppgitt, det eller sannsynligheten, altså at det noen som bruker A eller B eller C, det betyr at alle kundene deres bruker ett eller flere produkt. Alle kundene deres bruker minst ett produkt. Altså, de har ingen kunder som bruker ingen av produktene deres. For da det jo ikke kunde. Så alle kundemassene deres bruker minst ett produkt. Og så i tillegg til det så får vi oppgitt mye rare sannsynligheter, både for det ene og det andre, både individuelle sannsynligheter som vi kaller det, og en del andre og sannsynligheter. Og her det lett å miste oversikten. Men som sagt, vi spør etter og vi får oppgitt eller. Da skal det ringe en bjelle i hodet vårt og si at okay, det en sammenheng mellom og eller. Og den sammenhengen en addisjonssetning. Og her, hvis vi skal være helt på sikker grunn, så okay, bruker vi en generelle, for den gjelder alltid. Og her dreier det seg om tre produkt. Da vi bruker en tredimensionale addisjonssetning. Ok, men da skriver vi bare den ned, og det bare avskrift fra formelsamlingen. Og det her, jeg ønsker at vi får med litt flere, da, at formelsamlingen som vi får med på eksamen, der står jo den tredimensionale addisjonssetningen. Og hvis vi skjønner at det her har noe med og eller å gjøre, så må vi selvfølgelig bruke den. Så start med å bare skrive ned. Rå og brutal avskrift fra formelsamlingen. Og etter at vi har gjort det, da får du i hvert fall kanskje en 10-15% hvis ikke den oppgaven, da får du kanskje 15-20% bare å skrive det opp. Da får du ikke 0% i hvert fall. Og så kan vi begynne å se. Jo, den første den var oppgitt, det var sannsynlighet 1. Den andre var oppgitt, 06, 06, 06, og den 03. Og vi mangler så to karene der. Den og den. Altså, det to og sannsynligheter, den og den der. Det to og sannsynligheter vi mangler. Og da bruker vi dem todimensionale på dem. Todimensionale og sannsynligheten der nå, og todimensionale addisjonssetninger på dem. Og så finner vi at den her var 0, hva det var, 35. Og den der var 0,25. Og når vi har gjort det, så dette her bare en sånn løs med hensyn på P-alene-oppgave. Da dette her bare en sånn alene-oppgave. Da det bare flyttet over på andre siden og skifter fortegn. Og det har vi jo holdt på med i matta i hele fjor, i hvert fall i hele høst. Løs med hensyn på P alene her nå da. Så dette her faktisk til en viss grad i hvert fall, en sånn alene oppgave. Detaljene av det her ligger på en faktisk på en 2013 video. Så hvis dere går inn på 2013 og ser på en av de første 202 eller noe sånt, 203 etter noe sånt, så gikk jeg gjennom litt mer detalj i fjor der nå. Men jeg ikke sikker på om det var den beste måten å gjøre det på. Fordi at når jeg skriver alle detaljene på tavla, så blir det så mye detaljer at det fryktelig lett å... Du ser ikke oversikten. For hovedisjen her egentlig å bare bruke den generelle, og innså at ja, vi mangler den, og har vi disse to, så vi i mål. Så prøv å løse den selv, og eller se
202 eller 203 fra I fjor. Så ser dere at den egentlig den steinvanskelige oppgaven her, den overkommelig. Det en løs med hensyn på P alene oppgave. Og du får en kjempegod start egentlig, for at formelsamlinga, den får du med. Og du kan bare skrive av den tredimensionale addisjonssetninga I det øyeblikket at du skjønner at det her har noe med og eller å gjøre. Og det hovedisjen. De som har fattet at det her har noe med og eller å gjøre, og får du litt poeng. Greit. 75. Skal vi slå på 75 alle sammen? Komplementsetninga. Det noen som har hørt om komplementsetninga før? Opp med han. Ja, det var en del. 25-30% kanskje. Men jeg later som om dere ikke har hørt om det overhovedet. Så 2, 6, 2. Komplementsetten. Komplementsetninga, og det på side 75. Og her gir altså Venn-diagrammet en veldig god pekepinn. Så hvis dette A, da alt utenfor A nått. Den kjøper dere, regner jeg med. Så da forstår vi også at P av A nått pluss P av A, det må være 1. Kjøper dere den? Enten så det A, eller så det ikke A. Jeg nok så har et eksempel på dette her, et eksempel som vi har gjort I første timen I dag. Kreditverdighet. En av banken som hadde 1000 kunder. Der 843 var kreditverdig, og de resterende var det ikke. Kreditverdig, kreditverdig nått. Husker dere at vi løste den oppgaven? Med 1 minus og så videre. Og det vi brukte da, da sneik innførte I det her, komplementsetninga. Så det betyr faktisk at hvis du kjenner sannsynligheten til en hendelse, så vet du automatisk nått sannsynligheten. For det blir bare 1 minus. Right? Så hvis du kjenner en sannsynlighet, P av kreditverdi, som var 843, tror jeg det var da, delt på 1000. Var det ikke det, eller husker jeg feil? Så 0,843. Hva da sannsynligheten for at kreditverdi nått, nå kaller jeg bare K-nått I da. Kreditverdi nått, hva det blir? Kan få lov å bruke kalkis? 0,57. Stemmer. For det at det her blir da, hvis vi skriver ut da, 1 minus P av K, sånn jeg vil jeg skal føre da, for nå førte ikke så bra. Enten så det kreditverdig, eller så det ikke. Så hvis vi kjenner den, så blir det her 1 minus 0,843, og det blir 0,15, nesten 0,16. Ja. Er det vanlig sånn sannsynlighetsberegning når man gjør 80% på å runde opp til 2 desimaler? Ja, det et godt spørsmål. Det vanlig å runde opp til 2 desimaler? Det et godt spørsmål. Jeg vil forklare det her. Det vanskelig å si noe generelt om dette, så det ikke generelt svar, men jeg vil se på dette tilfellet. Her det 843 delt på 1000. Da det naturlig her å ta med 3 tall bak komma. Og når du har med 3 tall bak komma her, da også hva skal jeg si, broren da, eller broren nått, eller hva jeg skal kalle det, bra å ha med 3 desimaler. Så svaret hvor mange desimaler du skal ha med et veldig godt spørsmål, og det litt vanskelig å si noe generelt om. Men la oss si da for eksempel 28,3%.
om du har med 28,39852, og så har med mange decimaler, det ikke vits. Så det her jo det samme som 15,7%. Enig? Og på tross av det faktum at jeg kan gi noe generelt svar på det her, så vil jeg si det at å ha med så veldig mye mer enn en eller kanskje to decimaler bak en sånn prosentopplegg, prosentregning, ikke så veldig hensiktsmessig, hvis det ikke spesielle grunner til i den oppgaven. Så en decimal gjør som oftest jobben, hvis det ikke står noe spesielt om det. Men med en decimal bak komma, da snakker vi prosent altså. For her kan du si at her jo tre tall bak komma. 1, 2, 3. Men det når vi oppgjør det i prosent, så har vi ganget med 100, 15%. Da det en tall bak komma. Så i prosentsammenheng, en tall bak komma er som oftest, om ikke alltid, ok. En tall bak komma ved prosent. Var det et ok svar? Ja. Jeg synes det at dere har hatt såpass lang dag i dag at vi overlater total sannsynlighet til neste uke. Så da kan dere bare se på den videoen fra kapittel 1 og se gjerne på disse her. Og så, en ting før dere går. Jeg snakket med, dette er veldig viktig, og dette må bli med på videoen her. Jeg snakket med en del folk i pausa, og de sa at jeg kommer til å lage en øving nå til helga. Og den øvingen, den blir veldig kort og lite. Den blir halvparten så stor som den bruker å være. Men dere får bare en uke på dere. Fordi at, sannsynligvis så blir det sånn da, fordi at da kommer jeg liksom i rytme med de andre fagene, slik at dere ikke får veldig mange innleverer en helg, og så ingenting neste. Men jeg legger ut info på den her på Fronter, i tillegg til Facebook-gruppen.